poleringpad til poleringsmaskin og til hånd er noe du bruker en eller flere av når du skal polere bilen din. Og når du ferdig, så blir de mettet med polish og annen forurensning. Det betyr ikke at vi trenger å kaste disse padsa. De kan vaskes, så vi kan bruke dem på nytt igjen. På den måten så sparer du litt kostnader, for det kunne bli dyrt hvis du må kjøpe nye pads hver gang du skal polere en bil. Og det å vaske pads er veldig enkelt. Jeg bruker her en plastbakk. Du kan også bruke en 10-litersbøtte eller andre plastkonteinere. Så fyller vi den opp halvfull med lunka vann, cirka kroppstemperatur. Pass på at vannet ikke er for varmt. Slik så setter jeg den plastbakken på siden av vasken her. Så bruker jeg Wash King Pad Cleaner. Tar en av en pad, og så dynker jeg padden godt ned med pad cleaneren. Når jeg merker at padden begynner å suge til seg padcleaneren, så legger jeg den opp ned oppi vannet. Tar jeg neste pad, og så gjør jeg det samme, og så går jeg gjennom alle paddene på denne måten. Når du kommer til håndpads, så har de veldig ofte to sider. Pass på at du får dynka ned begge sidene godt. Når jeg nå har fylt denne plastbakken med pads, så fyller jeg opp vann, så vi får vann til toppen av den høyeste padden. Sånn, da har jeg fylt vann til toppen av plastbakken. Nå passer jeg på at alle paddene får komme ned under vann. Og det som er fint med disse plastbakkene nå, det er at jeg kan sette på et lokk. Sette på lokket. Og så skal denne bakken med padsa nå under vann stå i 24 timer for at polish og voksrester i padsene løser seg godt opp. Hvis ikke du har en plastbakk med lokk på denne måten, kan du bruke en bøtte og lignende, så kan du sette en 5 liter eller noe annet tungt på toppen for å holde padsene godt under vann i et døgn. Da er det gått 24 timer pluss, det vil si jeg har juksa litt. Denne bakken har stått med pads under vann i over 24 timer. Neste steg nå, det er å ta en og en pad, og så masserer jeg padden under lunka vann, masserer jeg ut polish, skitt og smuss. Da vil vi umiddelbart se at padden blir helt, helt ren. Slik da ser allerede paddene betraktelig mye bedre ut. Siste steget jeg gjør nå er å hive padden i vaskemaskina. 60 grader og lav sentrifugekraft. Og grunnen til at vi ikke skal ha noe hastighet på sentrifuga, er for å sikre at limet ikke løsner mellom selve skumgummipadden og borrelåsen som sitter bak. Sånn, da har jeg noen nyvasket pads. Finner frem et tørkestativ sånn som dette her. Så legger jeg padsen med toppen ned. Så skal de padsa ligge og tørke til morgen. Da er de tørre, rene som nye og klar til bruk. Og du, nå er det din tur. Lykke til!